Leksjon 1. Betydningen av bentetthet. Å opprettholde bentetthet er avgjørende når vi blir eldre, tror du ikke? Absolutt. Sterke bein er viktig for den generelle helsen. Hvilke aktiviteter tror du hjelper med det? Vektbærende øvelser er utmerket for å styrke bein. Ja, jeg elsker å inkludere dem i rutinen min. Hva er din favorittrening? Jeg liker yoga fordi det bygger styrke og fleksibilitet på samme tid. Det er et godt valg. Yoga hjelper også på balansen, noe som er viktig for å forhindre fall. Nøyaktig. Og det er også avslappende, noe som er en bonus. Har du prøvd noen nye øvelser i det siste? Leksjon 2. Utforske nye ideer. Jeg tror det er verdt å utforske og eksperimentere med nye ideer. Avtalt. Innovasjon kommer ofte av å prøve noe annerledes. Hvilke områder tror du har mest nytte av kreativ idédugnad? Jeg tror kunst og teknologi er to felt som trives med friske ideer. Absolutt. Samarbeid kan føre til utrolige resultater på disse områdene. Så hvordan kan vi oppmuntre til idédugnad i en gruppesetting? Å skape et åpent miljø hvor alle føler seg trygge til å dele, er avgjørende. Ja, og noen ganger kan bruk av ledetekster hjelpe til med å vekke kreativitet. Det er et godt poeng. Hva slags oppfordringer synes du fungerer best? Leksjon 3. Overvinne sjenanse. Det virker som om noen sliter med sjenanse i gruppesammenheng. Ja, det er vanlig at enkeltpersoner føler seg stille og ikke starter samtaler. Hva tror du forårsaker den nølingen? Jeg tror frykt for dom spiller en betydelig rolle. Definitivt. Det kan være skremmende å sette seg selv der ute. Så hvordan kan vi hjelpe de som er sjenerte til å føle seg mer komfortable? Å oppmuntre til samhandling med små grupper kan lette presset. Det er en god idé. Mindre innstillinger kan være mindre skremmende. Og kanskje kan det å starte med isbrytere hjelpe alle med å få kontakt. Leksjon 4. Upsykling kreativitet. Hva er det første du upsyklet? Det var en gammel trestige jeg gjorde om til en bokhylle. Det høres fantastisk ut. Upsykling kan virkelig gi nytt liv til gamle gjenstander. Absolutt. Det er en fin måte å være kreativ og bærekraftig på. Hva inspirerte deg til å starte upsykling? Jeg ønsket å redusere avfall og finne unik innredning til hjemmet mitt. Det er en fantastisk motivasjon. Har du laget noe annet? Ja, jeg har laget plantekasser av gamle blikkbokser. De ser flotte ut. Jeg elsker den ideen. Det er en så smart måte å gjenbruke. Leksjon 5. Forbedre ventilasjon. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å ha god ventilasjon hjemme. Absolutt. Det kan bidra til å opprettholde et behagelig miljø, spesielt under intens varme. Hva er noen løsninger du tror kan forbedre luftstrømmen? Å installere takvifter er en fin start,
men jeg tenker også på å bruke paneler for bedre ventilasjon. Det er en smart idé. Det kan virkelig forbedre luftstrømmen i hele rommet. Ja, og det kan også gi rommet et estetisk preg. Har du sett noen kreative måter å innlemme ventilasjonsfunksjoner på? Jeg har sett noen vakre lamellvinduer som ser stilige ut samtidig som de er funksjonelle. Det er interessant. Det er utrolig hvordan design kan møte praktisk. Leksjon 6. Uavhengighetserklæring. Det er fascinerende hvordan historien utspiller seg under konflikter. Ja, mens slaget raste, erklærte texanerne tilbake ved kolonien sin uavhengighet fra Mexico. Det er et sentralt øyeblikk. Hva motiverte dem til å gjøre det? De søkte autonomi og retten til å styre seg selv. Det er utrolig hvordan besluttsomhet kan føre til betydelig endring. Absolutt. Og motet til disse personene er inspirerende. Hva tror du var de umiddelbare konsekvensene av den erklæringen? Det førte sannsynligvis til kampen for uavhengighet, og motiverte andre til å slutte seg til saken. Ja, og det er en påminnelse om kraften til kollektiv handling. Leksjon 7. Ånd og refleksjon. Det er spennende hvordan ånder kan symbolisere refleksjon over livene våre. Ja, endelig tar ånda med til en kirkegård hvor de står blant gravene. Det må ha vært et ganske dypt øyeblikk for ham. Det fremhever virkelig viktigheten av å huske de som kom før oss. Absolutt. Ånden peker på et navn som kan vekke så mange følelser. Nøyaktig. Det er et øyeblikk av forbindelse og forståelse. Hva tror du han lærer av den erfaringen? Jeg tror det lærer ham om arv og virkningen av ens livsvalg. Det er en verdifull lærdom vi alle kan reflektere over. Leksjon 8. Bestilling på forhånd. Jeg har lagt merke til at bestilling på forhånd virkelig kan sikre en god avtale. Absolutt. Det er alltid bedre å planlegge fremover. Hva er noen fordeler du har opplevd fra tidlige bestillinger? Jeg finner ofte bedre priser og flere alternativer når jeg bestiller tidlig. Ja, og det lindrer stresset med arrangementer i siste liten. Nøyaktig. Det gir deg tid til å utforske ulike valg. Har du noen gang gått glipp av noe fordi du har ventet for lenge? Ja, en gang mistet jeg mye på et hotell fordi jeg nølte. Det er en vanlig situasjon. Det er en påminnelse om å handle besluttsomt. Leksjon 9. Ta en taxi. Når du er ute på gaten, kan det noen ganger være vanskelig å ta en taxi. Definitivt. Alt handler om timing. Bare løft opp hånd når du ser en ledig taxi nærme seg. Nøyaktig. Men hva om de ikke stopper? I så fall kan det hjelpe å se etter en taxiholdeplass i nærheten. Godt poeng. Eller kanskje vi kan bruke en samkjøringsapp i stedet. Det er et flott alternativ. Det er ofte mer praktisk og kan spare tid.
I tillegg kan du se sjåførens vurdering før du går inn. Nøyaktig. Sikkerhet først, ikke sant? Men jeg nyter fortsatt den gammeldagse måten noen ganger. Avtalt. Det er noe spennende med å hyre en drosje i øyeblikket. Leksjon 10. Tilby hjelp. Det er alltid hyggelig å gi en hjelpende hånd når noen trenger det. Absolutt. Stor. Er det noe du trenger hjelp til? Jeg prøver faktisk å organisere timeplanen min for neste uke. Det kan jeg hjelpe med. Har du en planlegger eller en app du foretrekker? Jeg bruker vanligvis en digital kalender. Det er så enkelt å justere hendelser. Det er perfekt. Den lar deg også stille inn påminnelser. Nøyaktig. Noen ganger glemmer jeg viktige datoer. Det gjør vi alle. Å ha et system på plass kan virkelig hjelpe. Så hvis jeg sender deg timeplanen min, kan du hjelpe meg med å ordne det? Leksjon 11. Kommende valg. Hei, har du hørt siste nytt om det kommende valget? Ja, det har jeg. Det høres ut som det kommer til å bli ganske konkurransedyktig i år. Definitivt. Det er så mange kandidater med ulike synspunkter. Hva synes du om de store sakene som diskuteres? Jeg tror helsevesen og utdanning er i forkant denne gangen. Jeg er enig. Dette er viktige temaer som berører alle. Har du bestemt deg for hvem du skal stemme på? Ikke ennå. Jeg vil høre flere debatter og diskusjoner først. Det er en klok tilnærming. Det er viktig å være fullt informert. Leksjon 12. Politiske kampanjer. Det er fascinerende å se hvordan politiske ferdigheter utvikler seg over tid. Ja, tett involvert i farens kampanje for president i 1988, utviklet han mange av disse ferdighetene. Det må ha vært en utrolig lærerik opplevelse for ham. Absolutt. Å være i det miljøet kan lære deg så mye om ledelse og strategi. Hva tror du han lærte mest av den opplevelsen? Jeg tror han fikk verdifull innsikt i offentlige taler og forhandlinger. De ferdighetene er avgjørende i politikken. De kan virkelig påvirke en kampanjes suksess. Definitivt. Det handler om å komme i kontakt med mennesker og forstå deres behov. Og hvordan formidle budskap effektivt, ikke sant? Leksjon 13. Fullføre planer. Perfekt. Gi meg beskjed når du finner et hotell. Ja da, og så kan vi ferdigstille planen for turen vår. Det vil være flott å ha alt satt opp på forhånd. Absolutt. Det gjør reisen så mye enklere. Har du noen spesifikke hoteller i tankene? Jeg ser på noen få alternativer som har gode anmeldelser. Det er smart. Anmeldelser kan virkelig bidra til å begrense valgene. Ja, og jeg vurderer også pris og plassering. Det er nøkkelfaktorer. Å være nær attraksjoner er en bonus.
Leksjon 14. Epletrær som minnesmerker. Gjennom den regionen er hundrevis av epletrær. Disse epletrærne er det mest passende minnesmerket over John Chapman. Det er utrolig hvordan naturen kan hedre noens arv på den måten. Ja, og de gir et vakkert landskap også. Jeg elsker ideen om å plante trær for å huske noen. Det er en levende hyllest som fortsetter å vokse. I tillegg er epler et slikt symbol på helse og vitalitet. Nøyaktig. De representerer næring og liv. Hva tror du Chapman ville synes om denne arven? Leksjon 15. Forstå naboer. Det er interessant å tenke på å være et barn av skaperen av alt. Ja, da er han klar til å se sine naboer i verden. Det er en dyp tanke. Hvordan tror du han oppfatter dem? Jeg forestiller meg at han ser skjønnheten i hver person, til tross for deres forskjeller. Nøyaktig. Det er en påminnelse om vår felles menneskelighet. Og det er viktig å gjenkjenne forbindelsene vi alle har. Hva tror du er noen måter å styrke disse forbindelsene på? Enkle handlinger av vennlighet kan komme langt i å bygge relasjoner. Absolutt. Det handler om å nå ut og vise medfølelse. Leksjon 16. Lage planer. Gratis? Hva med denne lørdagskvelden? Fungerer det for deg? Det høres flott ut. Da er jeg tilgjengelig. Perfekt. Noen ideer om hva vi bør gjøre? Kanskje vi kunne prøve den nye restauranten i sentrum? Jeg har hørt fantastiske ting om menyen deres. Ja, og det er alltid hyggelig å utforske nye steder sammen. Absolutt. I tillegg vil det være en morsom måte å tilbringe kvelden på. Jeg gleder meg. Bør vi reservere? God idé. Det er alltid bedre å ha et bord sikret. Leksjon 17. Praktiske klasser. Jeg elsker hvordan vi kan ta kurs når vi vil. Det er så praktisk, spesielt når du har en travel timeplan. Nøyaktig. Nettkurs gjør læring så tilgjengelig. Ja, og de lar oss lære vårt eget tempo. Har du et favorittfag du studerer nå? Jeg stortrives med kurset i digital markedsføring. Det høres interessant ut. Det er et så relevant felt i disse dager. Absolutt. Og ferdighetene jeg lærer kan gjelde mange områder. Har du funnet noen spesielle utfordringer med nettbasert læring? Leksjon 18. Husk offeret. Det er viktig å huske alle menneskene som døde for landet sitt. Ja, og de ofrene bør aldri glemmes. Hver person har en historie og en grunn til at de kjempet. Nøyaktig. Deres tapperhet fortjener anerkjennelse. Julen kommer i desember, en tid for ettertanke og takknemlighet. Ja,
Det er en påminnelse om fred og enhet. Synes du vi burde ha flere diskusjoner om disse temaene? Definitivt. Det hjelper oss å forstå historien vår bedre. Og det oppmuntrer til å sette pris på frihetene vi nyter godt av. Leksjon 19. Reiseanbefalinger. Det er betryggende. Jeg planlegger å reise til Europa neste år. Så spennende. Har du noen spesifikke land i tankene? Jeg tenker på å besøke Italia og Frankrike. Noen anbefalinger? Absolutt. Du må se kunsten i Firenze og Eiffeltårnet i Paris. De høres fantastisk ut. Jeg har også hørt gode ting om maten begge steder. Ja. Pastaen i Italia er utrolig, og bakverken i Frankrike er til å dø for. Jeg gleder meg til å prøve dem. Hva med skjulte perler som ikke er like turistaktige? Vurder å besøke mindre byer som Cinque i Italia eller Alsace i Frankrike. Flotte ideer. Jeg elsker å utforske utenfor allfarvei. Leksjon 20. Forkjemper for menneskerettigheter. Det er viktig å si fra mot brudd på menneskerettighetene. Absolutt. Vi må forbli uavhengige av myndighetenes innflytelse for å gjøre det. Det er sant. Det er viktig å være objektiv og prioritere menneskeverd. Ja, og bevisstgjøring kan føre til meningsfull endring. Hva tror du er effektive måter å forsvare disse rettighetene på? Sosiale medier kan være kraftige for å spre informasjon og mobilisere støtte. Definitivt. Det forbinder mennesker over hele verden for en felles sak. Grasrotbevegelser kan også påvirke lokalsamfunnet betydelig. Nøyaktig. Hver stemme er viktig når du kjemper for rettferdighet. Leksjon 21. Historisk kontekst. Landbruksoppgjøret ved Port Royal i dagens Nova Scotia var betydelig. Ja, det spilte en avgjørende rolle i tidlig kolonihistorie. Selv om Port Royal og andre kolonier var veldig blandede, var det en smeltedigel av kulturer. Nøyaktig. Det mangfoldet formet samfunnet på mange måter. Hva tror du var utfordringene de møtte da? De måtte tilpasse seg nye miljøer og bygge relasjoner med urfolk. Det er sant. Samarbeid var avgjørende for overlevelse og vekst. Ja, og det la grunnlaget for fremtidige bosettinger i regionen. Det er fascinerende hvordan historien utfolder seg gjennom disse tidlige interaksjonene. Leksjon 22. Romopplegg. Folk bor på rommet i helgen. Hvor mange av oss er det? Vi er 3, så vi trenger en ekstra seng. Det gir mening. Har du tenkt på hvordan du skal ordne plassen? Jeg tenkte å bruke en sammenleggbar seng for å spare plass. Det er en smart idé. Den kan enkelt oppbevares når den ikke er i bruk. Nøyaktig. Dessuten holder det rommet ryddig. Hva med fellesarealene?
Vi bør gjøre dem komfortable også. Avtalt. En koselig sittegruppe vil være perfekt for å slappe av sammen. Leksjon 23, Pad Thai Delight. Denne oppskriften ser ganske enkel ut å følge. Det er flott. Jeg elsker Pad Thai, så hva er neste steg? Først må vi samle alle ingrediensene. Ja, jeg har nudlene og sausen klar. Hva mer trenger vi? Vi trenger noen friske grønnsaker og peanøtter til pynt. Høres deilig ut. Jeg kan kutte grønnsakene mens det koker nudlene. Perfekt teamarbeid. Jeg kjenner allerede lukten av smakene som kommer sammen. Det er en så trøstende rett. Liker du å lage mat ofte? Det gjør jeg. Det er en morsom måte å uttrykke kreativitet på. Leksjon 24, starte samtaler. Jeg er ikke sikker på hvordan jeg starter en samtale noen ganger. Det kan være vanskelig. En fin måte er å stille åpne spørsmål. Det gir mening. Det oppmuntrer til mer dyptgående svar. Nøyaktig. Det viser at du er genuint interessert i tankene deres. Hva er noen gode åpne spørsmål å prøve? Du kan spørre om deres favorittreisemål eller hobbyer. Det er gode ideer. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet. Og ikke glem å aktivt lytte til svarene deres, det bygger relasjon. Høyre. Å engasjere seg i samtalen er like viktig. Leksjon 25, holdbare produkter. Vurderingene sier at den er slitesterk og laget av massivt tre. Det virker lovende. Jeg foretrekker alltid kvalitetsmaterialer. Ja, de varer lenger og er ofte mer estetisk tiltalende. Nøyaktig. I tillegg gir heltre en varm følelse til enhver plass. Har du sett noen spesifikke gjenstander som fanget deg? Jeg har sett på noen møbler som passer til den beskrivelsen. Det er flott. Å investere i gode møbler er lurt. Definitivt. Det kan virkelig forbedre det generelle utseendet til et rom. La oss sørge for å sjekke garantien også. Leksjon 26, vitenskapelig bevis. Det var en viss motstand mot denne teorien i begynnelsen. Men siden en gang har det blitt støttet av bevis fra mange områder av vitenskapen. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan forskning kan endre oppfatninger. Ja, vitenskapen utvikler seg kontinuerlig etter hvert som nye oppdagelser gjøres. Hva tror du er noen nøkkelområder hvor disse bevisene har dukket opp? Feltene biologi og miljøvitenskap har bidratt betydelig. Det er sant. De gir data som hjelper oss å forstå komplekse systemer. Og det er viktig for folk å holde seg informert om disse fremskrittene. Absolutt. Kunnskap gir oss mulighet til å ta bedre beslutninger. Leksjon 27, fellesskapsdynamikk. Fra sentrum av samfunnet ser det ut til at noen ønsker å bevege seg i motsatt retning.
Ja, det er spennende å se hvordan meninger kan variere innenfor et fellesskap. Jeg lurer på hva som driver dette ønsket om endring. Det kan være et svar på nye utfordringer eller et press på modernisering. Det gir mening. Men det er viktig å balansere tradisjon og fremgang. Nøyaktig. Vi må finne felles grunnlag for å komme videre sammen. Har det vært noen vellykkede initiativ for å forene alle? Jeg har hørt om fellesskapsmøter som har som mål å fremme dialog. Det er et skritt i riktig retning. Åpen kommunikasjon er viktig. Leksjon 28. Kreative utsalgssteder. Nå, hva med deg? Hva har du holdt på med i det siste? Jeg har nylig begynt å male. Det er et flott, kreativt utløp. Det høres spennende ut. Hva inspirerte deg til å starte? Jeg ønsket en måte å uttrykke følelsene mine og slappe av etter en lang dag. Kunst er en så terapeutisk måte å slappe av på. Hva liker du å male? Jeg liker landskap, spesielt naturscener. De må være vakre. Naturen byr på så mye inspirasjon. Ja, og det hjelper meg å få kontakt med omgivelsene mine. Har du tenkt på å ta en klasse for å forbedre ferdighetene dine? Leksjon 29. Kanadiske idrettsutøvere. Det er spennende å se hvordan Canada vil fortsette å gi publikum med internasjonale idrettsutøvere. Absolutt. Å konkurrere med de aller beste er en kilde til stolthet. Ja, og det viser virkelig talentet vi har i dette landet. Hvordan tror du de forbereder seg til slike konkurranser på høyt nivå? Treningsprogrammene må være strenge, med fokus på både fysiske og mentale aspekter. Definitivt. Mental seighet er like viktig som fysisk styrke. Har du fulgt noen kanadiske idrettsutøvere som inspirerer deg? Ja, jeg beundrer noen av olympierne for deres dedikasjon og utholdenhet. De setter virkelig gode eksempler for yngre generasjoner. Leksjon 30. Seksuell helsebevissthet. Det er viktig å diskutere hvordan det er mulig for kvinner å delta i samleie uten stor risiko for uønsket graviditet. Ja, og forståelse av prevensjonsalternativer spiller en avgjørende rolle i dette. Nøyaktig. Det finnes ulike metoder tilgjengelig, fra piller til langtidsvirkende apparater. Det stemmer. Det er viktig for kvinner å være informert og føle seg bemyndiget i sine valg. Kommunikasjon med partnere om disse alternativene er også viktig. Absolutt. Åpne diskusjoner kan bidra til å sikre at begge partnere er komfortable. Hva tror du er vanlige misoppfatninger om dette emnet? Mange tror fortsatt at prevensjon ikke er effektiv, noe som ikke er sant. Ja, å forstå hvordan hver metode fungerer kan fjerne disse mytene. Leksjon 31. The Maid of the Mist. Det er en spesiell legende kalt Maid of the Mist. Ja. Det er fascinerende hvordan legender kan fange fantasien. Historiene om våghalsene som møtte fossen er spennende. Absolutt.
Det krever mye mot å våge seg så nær en slik makt. Hva tror du trekker folk til disse vågale historiene? Jeg tror det er kombinasjonen av eventyr og menneskelig ånd. Nøyaktig. Det får oss til å reflektere over våre egne grenser og tapperhet. Og legender som disse lærer ofte viktige leksjoner om respekt for naturen. Ja, de minner oss om skjønnheten og faren som eksisterer side om side i verden. Leksjon 32. Reise til Thailand. Jeg kom akkurat tilbake fra Thailand, og det var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Hva var høydepunktet på turen din? Kulturen og maten var utrolig, men bagasjen min ble borte på veien. Å nei. Det må ha vært stressende. Hvordan klarte du det? Heldigvis hjalp hotellpersonal meg med å finne noe nødvendig mens jeg ventet. Det er en lettelse. Det er flott når folk er villige til å hjelpe deg. Ja, og jeg likte fortsatt å utforske markedene og prøve lokale retter. Hva var favorittretten din? Definitivt pad thai. Det var ulikt noe jeg har hatt før. Leksjon 33. Berging av et måltid. Det er greit, vi kan fortsatt redde måltidet vi planla. Absolutt. Hva foreslår du at vi gjør for å fikse det? Kanskje vi kan justere litt på oppskriften og legge til noen nye ingredienser. Det høres ut som en god idé. Litt kreativitet kan gå langt. Ja. Vi kan inkorporere det vi har i kjøleskapet. Stor. La oss gjøre det beste ut av det og nyte matlagingsprosessen. Nøyaktig. Matlaging skal være morsomt, selv når ting ikke går som planlagt. Jeg er enig. Det handler om å nyte øyeblikket sammen. Neste gang dobbeltsjekker vi ingrediensene våre før vi starter. Leksjon 34. Første gang du flyr. Hvis det er første gang du flyr, ikke bekymre deg. Det setter jeg pris på. Jeg har hørt at det kan være litt overveldende. Det finnes selvbetjente kiosker som gjør innsjekkingen mye enklere. Det er godt å vite. Jeg vil definitivt se etter dem. Og personalet vil være tilgjengelig for å hjelpe hvis du har spørsmål. Det er betryggende. Jeg føler meg litt mer selvsikker nå. Bare husk å komme tidlig for å gi deg selv god tid. Flott tips. Jeg vil sørge for at alt går på skinner. Du kommer til å gjøre det bra. Nyt spenningen ved din første flytur. Leksjon 35. Å pleie kunstneriske sider. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er en fantastisk måte å pleie vår kunstneriske side hjemme. Absolutt. Å engasjere seg i kreative aktiviteter kan være så tilfredsstillende. Hva slags kunstneriske prosjekter liker du? Jeg elsker å male og driver noen ganger med keramikk. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid beundret keramikk. Det er så tilfredsstillende å lage noe med hendene. Ja. Det er også en fin måte å uttrykke følelser på. Nøyaktig.
Har du en kreativ hobby du brenner for? Jeg liker å fotografere. Å fange øyeblikk er en spesiell opplevelse.